Hei! Visste du at 1 av 6 voksne personer i Norge har pustestopp? Det kan være en veldig belastende og stressende situasjon for kroppen, men vi har en effektiv behandling. Der. Jeg skal skru opp litt mer, kanskje? Nei. Leif Runar er en av våre pasienter som var plaget med over 70 pustestopp i timen. Ved hjelp av en maske som gir en pustestøtte, så har han nå fått en ny hverdag. Fått et helt annet liv, mer opplagt. Og kan gjøre mye mer i hverdagen enn det jeg gjorde før. Vi har nytt oppfølgingssystem der vi sykepleiere overvåker pasientenes behandling hjemme, ettersom informasjonen fra pustemaskiner blir sendt rett til lungepoliklinikken. Dette her gir et klart bedre pasienttilbud, fordi vi kan få følge med på behandlingen og gjøre endringer etter behov, uten at pasienten da trenger å komme inn til sykehuset. Sliter du med unormal dagtrøtthet, urolig søvn, er uopplagt og veldig sliten på dagtid, så kan det være at du har symptom på pustestopp. Se da på våre nettsider eller ta kontakt med fastlegen din.